Life begins at 40, sies det ofte, så de som samlet på Vossa Jazz denne palmehelgen har trolig noe godt i vente. Festivalen fyller 40, og akkurat nå fremføres årets bestillingsverk. Det Stian Karstensen som har fått oppdraget. Vi fulgte ham på de siste forberedelsene. Gå etter lyden. På vei for å legge siste hand på tingingsverket. Stian Karstensen har søkt til bulgarsk folkemusikk og James Bond for det som blir hovedkonserten på Vossa Jazzen i år. Han vil gi publikum noe de ikke har hørt før. Er du klare? Vi er klare. Til tre slag, maestro. Vossevangen ligger rolig, men komponisten stressa. Han har investert mye i verket. Det veldig viktig. Fordi at jeg fikk det spørsmålet her, så reagerte med en blanding av sånn sjokk og redsel og gledesrus. Ikke sant? For det litt sånn, det kjempestas å bli spurt, men det jo utrolig skummelt hvis det går gærent. Da. For jeg har holdt på med det et halvt års tid. Og på enhver busstur, eller drosjetur eller flytur så har jeg sittet og jobbet og laget musikk på hotellrom rundt omkring, så jeg har rett og slett jobbet veldig, veldig mye med det. Stresset har smittet over til festivalkontoret. Kan du gjøre min tjeneste og sjekke med Berit om det en transport som kan ha tid til å stoppe på renseriet og sånne? Sånn er det å ha mannlige komponister på plass, altså. De tenker ikke på antrekket før, fem minutter før de skal på scenen. Men det har løst seg. Det 40-årsjubileum for Vossa Jazzen. Og det verket til Karstensen som det viktigste i festivalen. Selveste tingingsverket er jo på en måte den ypperste bestillings- eller tingingsverket du som norsk jazzmusiker kan få. Og Vossa Jazz er jo en etablert, men også uredd festival. Sant? Vi tør å gå nye veier, vi vil videre, vi vil skape nye ting. Og det der at vi også produserer mye ny musikk hvert år, det veldig viktig. Hvor mye trener du hver dag? Nei, 3 eller 4 timer. Oi. For Stian Karstensen har det alltid vært musikk. Alt jeg jakter til nye lyder og nye musikalske landskap. I tingingsverket spiller han 6 forskjellige instrument. Det mange som synes jeg litt hyperaktiv, men jeg tror ikke jeg det. Altså, det mer den der nysgjerrighetsgenet. At jeg elsker å lære nye ting. Da. Og oppsøke miljøer hvor jeg kan lære det. Du, var det her du har bestilt henting av adressen som skulle på renseriet? Det stemmer. Er det bare å fyre av seg klærne? Åh, jeg er jo ganske stresset. Derfor... Sånn at jeg avbryter folk når de snakker til meg. Og derfor også et problem med dressen. Ja, den bør renses. Og det tenkte du ikke på for noe? Nei, men det har vært sånn en stund, altså.